President, som justisministeren så vil også jeg skryte av det store og gode engasjementet som Bøhler har vist for Oslo Øst. Skal man lykkes i Politi-Norge, så er det helt nødvendig å demme opp om en negativ utvikling. Oslo har hatt få problemer til sammenligning med andre hovedsteder. Så er det på det rene nå at vi ser en utvikling som ikke er bra. Kriminelle miljøer forsøker nå å gjøre seg gjeldende, og flere unge står i faresonen for å bli løpegutta for disse. Så jobber politiet knallhardt for å bekjempe denne tendensen. Det er viktig at vi politikere nå lar politireformen få lov til å virke, og ikke fall for fristelsen til å begynne med detaljstyring av politiets innsats. Det så vi til i Stortinget forrige uke. Da fremmet Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV et forslag om dirigering av politiinnsats til Holmlia. Dette er en uhørt involvering. Hva vet vel vi på Stortinget om helheten, det totale kriminalitetsbildet i hovedstaden? Politiet vet best hvordan de ulike bydelene bør ressurssettes. Og dette må vi på Stortinget, de her detaljene må vi på Stortinget holde oss langt unna. President, vi skal gi rammene vi. La oss nå gi politiet arbeidsro til å få til de nødvendige endringene. De er godt i gang, og en viktig målsetning for politiet er å kunne bruke ressursene mer fleksibelt i Oslo. Mobile konsepter vektlegges, men også utadrettet, eller mer utadrettet enn i dag, faste tilstedeværelser på steder der folk befinner seg. Et viktig poeng når politiet skal bekjempe gjenger og ungdomsmiljøer som kan være på vei inn i gjengkriminalitet, er å se på den totale innsatsen. Det er ikke bare org.krim-seksjonen som må jobbe mot det her. Den spisse enden er veldig viktig med de utradisjonelle metodene. Men nå organiseres politiet på en sånn måte at de kan jobbe mer på tvers og legge større vekt på å bygge ned skott mellom ulike avdelinger. Det er faktisk sånn at til og med de som driver med seksuelle overgrep i Oslo politidistrikt nå kan bistå også organisert kriminalitet, fordi at de har kommet så langt innen internett etterforskning. Så er politiet i øst og sentrum et svært er veldig viktig i denne jobben for å også involvere kommunen og skolen. Den totale innsatsen, vil jeg da gjenta igjen, er alfa og omega. Og det forebyggende sporet hos politiet er sentralt. Politiet alene kan faktisk ikke løse denne utfordringen. Så satses det jo bredt fra regjeringsholdet, og det har justisministeren redegjort for på en veldig god måte. Politiet er også, som sagt, i ferd med å satse mer på patrullering på nett og internett generelt. Og det snakket vi jo mye om i forbindelse med behandlingen av IKT-sikkerhetsproposisjonen tidligere i dag også. Organisert kriminalitet og gjengkriminalitet har nesten alltid en forankring på nett. Og det her er eskalerende. Så politiets tilstedeværelse i bydelene må ses i sammenheng med tilstedeværelsen på nett. Det må jobbes annerledes. Politiet møter noe annet nå enn hva man møtte for 10 år siden når A- og B-gjengen herja i Oslo. Vi står overfor et paradigmeskifte rundt hvordan kriminaliteten arter seg. Over hele verden faktisk. Og en liten digresjon, nå når London-politiet opplever en voldsom eskalering av vold og drap, så har de vært veldig klare på det, at de må jobbe mye mer på nett og patrullere mye mer på nett for å følge opp de miljøene her. Og helt til slutt, utradisjonelle etterforskningsmetoder. Det er viktige verktøy. Sammen med tradisjonell etterforskning og tilstedeværelse av politiet på nett og i bydelene. Og dette er veldig arbeidskrevende, så det viktigste nå er at det satses på politiet. Og det regjeringen har gjort nå er nettopp det. Man har satset både på områdeløft og på
løsninger for politiet. Vi skal engasjere oss som politikere i det her, men i de konkrete løsningene så bør vi holde armlengs avstand.